kan se litt på det som jeg vil si noe av kulminasjonen, noe av det som selve opphopingen og den endelige strøm av de krefter som vi opplever og kjemper mot i ånden. For når vi sitter her i kveld og bare ser underbare, herlige brødre og søstre, så det også åndskrefter som vi kjenner. Av og til på en veldig sterk måte, når vi har stevner, og det overtak i ånden, og den hellige ånds atmosfære begynner virkelig å gripe etter det ene møtet etter det andre, så det ikke så lett å kjenne. Men du skal ikke bevege seg så langt ut forbi her, og mange dager skal ikke gå av denne uka som vi går inn i, før at du kjenner det igjen, at vi har en kamp. Og disse ting som vi kjemper imot, det unnenforliggende strømninger, som har operert i større og mindre grad, i forskjellige utgaver opp igjennom årtusener, men som i vår tid kulminerer og oppnår en slags fullkommenhet i satanisme. Jeg sier ikke at det har noe sin fullkommenhet, men det som jeg sa til noen eller et eller annet møte eller på en månedskassett, at jeg skulle prøve å komme inn på, det også lette litt på topplokket til de 7 hodene som antikristen har. Og så se litt inn i hvilke tankegang som må røre seg inn i dette fullstendig forsumpa, forrottnede antikristelige hodet, eller de hodene. Det en sum av satanisk, djevelsk kunnskap, visdom, kunst, og på mange måter, som vi skulle bare prøve å komme inn på. Det krefter som vi kjemper imot, og som vi har med å gjøre mer enn noen andre. Derfor trenger vi et større lys enn det lys som i verden, en sterkere ånd enn den som i verden, ellers så vil det aldri gå. Men jeg overbevist om, det høres kanskje litt pretensiøst ut å si det, men jeg overbevist om at den sanne Guds menighet i dag, det taler ikke om alt som kalles kirker, men det sanne Guds folk, og da taler jeg heller ikke bare om Nardus, men jeg taler om det sanne Guds folk, som i verden i dag, at de innehar det største lys som kristne mennesker noen gang har hatt. Pris og Herre. Vi med i det folk som innehar det største lys som de kristne noen gang har hatt. Og hvorfor det slik? Jo, for vi lever også i den 7. menighetstid, hvor summen av restaurering og Guds åpenbarelse kommet til Guds menighet. Og hvor vi kommer inn i det, at vi ikke lenger ser på ordet som et profetord, som ligger i fremtiden uoppfylt. Men 85% av Bibelens profesier oppfylt. Og det klart, når du ser ting oppfylt, så blir det et større lys over det, enn når du ser det bare i bokstav uoppfylt. Bibelen profeterer at mot endens tid, så skal det bli et stort lys. Mot aftens tid skal det bli et stort lys. Og Daniel profeterer om den absolutt endetid, at han sier boken, profesiene, de skal granskes, og kunnskapen skal bli stor. Vi lever også i den tid hvor Gud må utruste sin menighet med en overlegen kraft i åndsåpenbarelse, for å overgå den ånd som i verden, priset være Herren. Det ca. 20 år siden at mange av dere har hørt disse kassettene som jeg talte i 7,5 time om Johannes åpenbaring. Og jeg snakket just med Geir André om det her, at kanskje det var tide å ta en bibelveken, og så preke en 10-15 timer eller sånn, på nytt om Johannes åpenbaring, og bringe inn litt mer oppdatert enn det som var for 20 år siden. Vi får se hva anledning kan bringe, men det i hvert fall nødvendig. Kanskje noe av det som jeg taler om i kveld vanskelig å gripe, og vi har ungdommer også som ikke har hørt så mye om disse tingene, og det nødvendig å forkynde, og kanskje å grunne på det hvis du hører på kassettene her, kassettspilleren min, den går av på andre hvert her, jeg vet ikke hva som har gått an, men det gjør ikke så farlig. Men når jeg anklages av og til for å være negativ, og kanskje du synes også det, men tiden vil vise om det som jeg forkynte var negativt. Tiden vil vise om det ikke var positivt for de som hørte på det. Priste Herren, det får Herren avgjøre en dag. Men jeg vet i hvert fall at Bibelen sier å forman hverandre, og det er så meget mer, sier han, som dere ser dagen nærme seg. Forman hverandre så meget mer som dere ser dagen nærme seg. Da skal vi lese Johannes åpenbaring, det 13. kapittel, og begynne fra første vers. Og jeg så et dyr stige opp av havet. Vi skal for ordens skyld ta med det siste verset i det 12. kapittel. Og jeg sto på sanden ved havet.
Det hører jo med. Jeg sto på sanden ved havet, og jeg så et dyr stige opp av havet, som hadde 10 horn og 7 hoder, og på sine horn 10 kroner, og på sine hoder bespottelsesnavn, og dyret som jeg så var likt en leopard, og dets føtter som på en bjørn, og dets munn som en løvemunn, og dragen ga det sin kraft og sin trone og stor makt, og jeg så et av dets hoder såret til døden, og dets dødsår ble lekt, og all jorden undret seg, og fulgte efter dyret. Og de tilba dragen, fordi den hadde gitt dyret makt, og de tilba dyret, og sa, hvem er lik dyret, og hvem kan stride mot det? Og det ble gitt det en munn til, som talte store og bespottende ord, og det ble gitt det makt til å holde på i 42 måneder. Og det åpnet sin munn til spott mot Gud, til å spotte hans navn og hans bolig, dem som bor i himmelen. Og det ble gitt det å føre krig mot de hellige og seire over dem. Og det ble gitt det makt over stamme og folke og tunge og ette. Og alle som bor på jorden skal tilbede dem, hver den som ikke fra verdens grunnvoll belagte har på sitt navn skrevet i livets bok hos lammet som er slaktet. Dersom noen har øre, han hører. Amen. Så er spørsmålet til oss her i kveld, venner. Kjenner vi den profetiske tid som vi lever i? Og kjenner vi den stilling som vi er gitt av Gud å ha i denne profetiske endetidstime? Vi trenger å løfte våre øyne, og vi trenger å se hvilken betroelse Gud har gitt oss ved å kalle oss, vi som sitter her, vanlige mennesker og arbeidsfolk, at han har betrodd oss en oppgave i denne tiden. Og han har betrodd oss gjennom åndsoppenbarelse, og pålagt oss i ånden å bære hans navn, ved at vi er et folk for hans navns skyld, og at det er en meget viktig posisjon å ha. Ja, men dere er jo ikke mange, kan noen smakte og hjulpet av mennesker si. Dere er jo ikke mange, men dersom du bare ville tenke på hvilken enorm betydning denne ene mannen og kona hans, Abraham og Sara, hadde på en tid. Hvilken enorm betydning. Han hadde mer betydning enn noen politiske navn som du kan nevne og ha betydning for oss som sitter her. Tenk hvilken betydning de hadde, de som kom ned trappene fra den øvre salen. Det var ikke 120.000, men det var 120 mennesker satt i brand av den hellige ånden, priste Herren. Tenk hvilken betydning den ene mannen som alene var hedningenes apostel. Hans navn var Paulus. Han hadde mye større makt i den åndelige verden enn alle Cæsars avgudsprester og hva det måtte være. Den ene mannen som hadde makt med Gud. Venn, og la oss løfte våre øyne og se at vi har en fenomenal stilling. Takk og lov pris. Vi er et folk for hans navns skyld. Og snart så kommer det en mann. Han kommer i sitt eget navn. Og han kommer til å få et folk for sitt navnsyn. Og det ble ikke noe lite folk, men det ble antikristen som Jesus profeterte om, og sier at jeg er kommet til min faders navn. Der kommer en snart til sitt eget navn. Han skal dere ta imot. Vi er ikke blant dem som kommer til å være med i velkomstkomiteen for ham, og vi er heller ikke blant dem som reklamerer for ham, men vi er blant dem som advarer imot ham. Denne mannen som kommer, og som vil snart tre frem på scenen, og som kommer til å være den mann i verden som er mest åndsfylt, nest etter Jesus Kristus. Det er bare det han har en helt annen, men aldri har verden sett slik en merkelig mann. Aldri har det sett slik en sammensetning av forunderlig, overnatt, naturlig natur, kombinert med alt menneskelig som måtte finnes. De er denne som Bibelen kaller antikristen. Og når han kommer inn på scenen, så kan det ikke si som han, at han kom til sine egne, men hans egne tok ikke imot ham. Men når han kommer, så kommer han til sine egne, og det må sies hans egne tok imot ham. Og det har også Jesus gjort når det gjelder hans menighet. Vi er hans egen, og vi har tatt imot han. Jeg ønsker å sitere et ord som jeg har notert meg fra 1. Tessalonikerbrev 5. kapittel. Du bør ikke slå opp alle disse ordene, det vil ta for lang tid. Men det står, om tidene og stundene, brødre, trenger dere ikke til at noen skriver til dere. Dere vet jo grant selv. Dere har god greie på det selv. Paulus skriver at brødrene i Korint, brødrene i Thessalonika, han skriver at de hadde fått del i en forkynnelse
som gikk også på det som hadde med endetiden å gjøre. Han sier, dere vet jo grant selv at syndens menneske, fortabelsens sønn, og så taler han om det som skal komme. Når vi leser i 1. Johannes brev, så skriver Johannes, dere har hørt at antikristen kommer. Hva betyr det, venner? Det betyr at den første kristne menigheten, som levde så langt som 2000 år før antikristen kom, de var velkjente med en mann som kommer i den tid vi lever. De var velkjente med det, og var ikke uvitende om det. Og Johannes sier, dere vet jo at antikristen kommer. Hva betyr det så, venner? Det betyr at den første menigheten, den var ikke bare opptatt med de positive ting, slik som de religiøse er i dag, bare solskinnshistorier, og det er sterkt, og det er veldig, og det er mektig, og det er herlig. De var ikke bare opptatt med det, men de var opptatt med å forkynne antikristus. De var opptatt med å forkynne det som er imot den ekte salvelsen, det som kommer som en efterligning, det som kommer i stedet for, og det som kommer som et angrep på det som er sant og ekte. Det var den første menighet opptatt med å forkynne. Vi kjenner de politiske aktørene som er inne i bildet i dag, og enhver som leser avisene, eller om du ser på nyheten i TV, så ser du disse aktørene som går over skjermen. Og de er interessante nok. Og noen blir så interessante at man ikke bare er interessert i hva de foretar seg politisk, men privat, og holdt det på seg nesten på soverommet. Slik er politikerne interessante personer. Men det som er enda mer interessant, det er hvis vi begynner å se inn i den verden av åndelige virkeligheter som ligger bak disse politiske personene i vår tid. For der ligger det en ånd som Bibelen sier er alt virksom. Og det er antikristens ånd. Og det er en veldig interessant tema hvis du går inn i dette som ligger bak. Selve bakmennene, Sions eldste, frimureriet som ikke skal preke om her i kvelden, og de forskjellige politiske og religiøse konspirasjonene som ligger bak. Det er en veldig interessant ting inn i åndeverdenen som Paulus taler om, makten og myndigheten og ondskapens ånde her i himmelrommet og verdens herrene her i dette mørket. Det er en kolossal, interessant ting. Priset være Herren. Avisene og TV, de er interessante, men la meg si at ingenting er mer interessant enn Bibelen. Det er Bibelen som er mest interessant. Avisene kan fortelle om hva som skjer i dag og hva som skjedde i går, men Bibelen, den forteller ikke bare det som skjer i dag, men den forteller om det som skjer i morgen. Bibelen er den mest oppdaterte bok i verden, men det er bare det at man får ikke tag i den ved å gå journalisthøyskolen. Man må inn i åndens verden og få åndens åpenbarelse over det. Og det er det som Bibelens forfattere bringer oss inn i. Det er i ånds åpenbarelsens verden. Takk og lov, pris. Antikristen, det betyr to ting i virkeligheten. Det betyr anti, det betyr mot, men det betyr også i stedet for. Det er de doble betydningene i dette ordet, antikrist. Og så kommer verden altså til å motta og godta og hylle og tilbe, ikke bare noe få, men hele verden kommer til å tilbe og hylle noe som er antikristus, mot Kristus og i stedet for Kristus. Så vil jeg jo si at det er etter hvert de religiøse og verden så vant med, er det ikke det? De er blitt så tilvante og så dyrke og hylle og rope og juble til noe som er i stedet for det ekte. At det blir bare en voksende bølge og en voksende tendens, det er at de vil godta mer og mer. Og det foregår en tilpassning til dette i dag med en uhyggelig fart, så vi skal se litt på, kanskje senere hvis det blir tid. Og så er det at de gamle, alt dette det skiftes ut. Og gamle mennesker, som vi hørte her, hvor de er ikke også nevnte, man klarer ikke å følge med i den galopperende utviklingen som skjer. Man flipper ut, og selv de yngre synes at dette går i et fenomenalt tempo, og så blir man bare sittende der og mimre og huske på gamle dager, og så godtar man bare alt det nye i en slags misforstått positivitet fordi man ønsker å henge på. Vil du være med, så heng på. Det er det som danner opptakten til dette, og i åpenbaringen 13. kapittelen så leser vi altså om denne antikristen.
Det 12. kapitlet, det beskriver kampen imellom Mikael, den himmelske militæring, eller hva vi skal kalle den, krigsengen, Mikael og hans engler, i det 12. kapitlet 7. verset, som stred mot dragen og hans engler. Det det vi leser der, han strider mot dragen, den gamle slange som det står, som Satan. Og hans engler, og så det venner, at det ropes i det 12. verset, i det 12. kapitlet, et ve over jorden. Det et verop som inneholder en kolossal åndelig tyngde og en uhyggelig realitet. Dette vejorden, det ikke noe småtteri, for Satan har fatt ned i stor vrede, fordi at han vet at han har liten tid. I virkeligheten så har han en veldig liten tid. Det avsatt 42 måneder. Det avsatt 3,5 år, 1260 dager. Og han intensiverer all sin djevelske styrke på å bruke disse månedene, 42 månedene, til den ytterste trevl av hva måneder kan utbringe. Det bruker han i denne tiden. Han ser her nå at det ropes et ve, og det har vært ropt mange ve over denne verden. Det har vært ropt mangt et ve siden syndefallet. Siden Adam og Eva stod der naken og syndbetynget og skyldbetynget, så har det vært ropt mangt et ve. Det har vært ropt et ve fra den stakkars mor som stod og så at broren stod ihjel sin bror, Kain og Abel. Det har vært ropt mangt et ve fra mennesker som satt dem ved forkrøpla mennesker og mennesker i all slags ulykkelige tilstander ved sorg og sykdom og nød og død. Det har vært ropt så mange ve. Men dette ve som vi leser i Åpenbaringen 12:12, det summen av alle ve som du kan tenke deg. Det det største smerteropet som verden noen gang har hørt det. Dette fortvilelsens smerterop som vi finner her. Dette sorgbetyngte klageropet som det innebærer. Det lyder over verden. Og det ikke noen fjern fremtid, venner. Det ikke noe sånn, hva skal du si, det ikke noe fatam, det ikke noe skyldvern. Det ikke noe sånn science fiction. Det ikke noe eventyr som vi står her. Jeg leser ikke fra 1001 natten, eller noe som har med Alibaba å gjøre. Vi leser fra Bibelen, og denne virkeligheten som vi leser her, den ligger så nær at mange av de menneskene du og meg møter på vår vei, de kommer til å være der når det ropes. Men du og meg som er her i kveld, og som er frelst og tror på Jesus, vi skal altså ikke være der, og det skulle være grunn til å prise Herren for vårt eget velkomne. Takk og lov pris. Så det at Johannes står her på bredden av det frådende hav. Det det samme havet som vi leser om i Daniels, det 7. kapittel, hvor vi leser om Daniel, at han i det 7. kapittel så at han så der at hvordan himmelens fire vinder brøt frem over det store havet, og han så hvordan disse fire dyrene steg opp av havet. Så at han opplever det her Johannes, at han står ved havet, og så det noe som fødes. Hvilket hav det? Det kan vel diskuteres, men i første rekken så det folkehavet. Man kan si det Middelhavet, og at det kommer til å skje der nede og reises opp i det havet som var Romerrikets hav. Men i første rekke, la meg si her i kveld at dette havet, det folkehavet. Og hvilket folkehav det? Det fremmed folkehav? Det det folkehav som du og meg ser når vi på TV ser store skarer av mennesker samlet rundt omkring i verden. Når du ser ut av verdens store millioner av mennesker, så det folkehavet. Ja, men det ikke helt andre mennesker. Venner, det med sorg å si at jeg tror av hele mitt hjerte at det havet som rommer antikristet, hvor han holder skjult inntil han fødes frem av havet, det det havet av mennesker som du og meg ser avbilder i TV-reportasjon og i avisreportasjon, og det som du kan forestille deg i din egen fantasi av verdens mennesker, ut ifra dette havet, det så at han skal fødes i dette kokende havet som satt i røret, som Daniel sier av de firene vindene. Der ser han dette monsteret som stiger frem. Det noe som fødes frem, det utvikles over tid. Det ligger liksom i en slags gravid verden. Det ligger der og modnes som et Satans foster i en verden som ligger i det onde. Du med her i kveld? Det ligger der som en slags satanisk foster som modnes frem til fødselsprosessen.
Det er det som han taler om her. Og tro endelig ikke at når dette, for det står at han kommer frem av havet. Og det som går forut for det som Johannes ser i det 13. kapittelet, det er jo det 12. Og der ser han dragen som fører krig imot kvinnen som fødte guttebarnet. Vi må ta dette en gang i sammenheng, det skjønner jeg godt. Og så vender han seg efter denne krigen mot dem som holder Guds bud og har Jesu Kristi vitnesbud. Og når han ser hvordan Satan i all sin makt og vrede vender seg mot kvinnen som fødte guttebarnet, som er Jesus, og så vender seg mot de andre av hennes ætte, disse andre, så de som holder Guds bud og har Jesu Kristi vitnesbyrd. Han vender seg mot jødefolken, og så vender han seg mot de andre som ikke er fysiske jøder, men som er av ætten, som er av den ætten som skulle knuse stangens hode, Kristusætten, den lovede løftesætte. Han vender seg mot dem. Og det som han ser er et ledd i denne sataniske kampanjen for å utrydde Herrens navn over jorden og spotte hans navn og hans bolig. Og de som bor i himmelen, det som han sier her, det er at da sto jeg på stranden og så at det som er et ledd i dette, det er at det stiger altså et dyr, det stiger et menneske opp av folkehavet. Det stiger et menneske opp av folkehavet, og tro endelig ikke at når dette dyret kommer frem, at han kommer til å stå frem på nyhetene på TV klokka 7 om kvelden og frese og knurre som et vildyr. Tror endelig ikke at han kommer til å stå frem på BBC eller på CNN eller kommer til å stå frem og si her kommer dyr. Jeg tror du han kommer sånn. Han kommer til å komme som den mest charmerende. Han kommer til å komme som den mest innsmigrede person som noen gang har vist sitt sleipe ansikt på norsk TV. Og på andre TV-skjermer, de er jeg overvist om. Han kommer ikke til å si, her er dyret med 7 hoder og 10 horn som kommer til å ta liv av alt som rører seg. Han kommer på en helt annen måte, og vi skulle hatt god tid på disse tingene. Det som Johannes åpenbaringen 13 beskriver så videre, det er den politiske makt som presenteres i endetidens verden. Det som den presenterer, det er den siste politiske makt. Og dette er ikke beskrevet av journalister. Det er ikke beskrevet av Aftenpostens, politiske redaktør. Det er beskrevet av Bibelens redaktør. Det er Bibelen som i sin Aftenpost til oss aftentidens folk, han beskriver hvordan den endetidens politikk kommer til å fortone seg. Han beskriver den ikke fra ballsalen i Brussel. Han beskriver den ikke fra det hvite huset eller fra den himmelske fredsplassen. Men han beskriver den med åndelige ord som gjør at vi kan forstå hvilke krefter som ligger bak. Det er det det er. På samme måte som han i det 13. kapittelet og andre beskriver endetidens politikk, så beskriver han i åpenbaringen 17 endetidens fallende religiøsitet og system, som er beskrevet med kvinnen som rir på dyret. Det er en kulminasjon av det som vi finner i Laodikea-tiden og i all fallen kristenhet. Der står det at hun rev på et dyr, denne fallende skjøgekvinne, hun rev på et dyr som hadde 7 hoder, og disse 7 hodene, står det, de er 7 fjell, og de representerer samtidig 7 konger. Så sier han 5 av dem er falt, 1 er til, og den ene er enda ikke kommet. Kan du, hvis du vil lytte på kassettene, kanskje få mer ut av det, om du slår opp og leser selv. De 5, de er først og fremst Egypt, 1500 år. Før Johannes taler etter, sa du det store, verdensrike Egypten, så gikk det videre i Assyria, Babylon, 700 år før, og så gikk det videre til Persia og Grekenland, 300 år før Kristus, og så sier han, det er de 5 som er falt. Den ene som er, det er Romerriket, som var når Johannes talte og Jesus levde, og så sier han, og en er enda ikke kommet, og det er den ene rike som vi taler litt om her i kveld, som er antikristens endelige rike, og som vi lever altså på trappene til. Det er det som jeg står for. Og så kaller Paulus, når han skriver Tessalonikerbrevet, så skriver han at denne antikristen, han er syndens menneske. Jeg må bare ta det stikkord i kveld. Han er syndens menneske. Hva betyr det, venner, at han er syndens menneske?
Det betyr at alt som kan benevnes med navnet synd, som å skyte feil og bomme på målet, alt som kan benevnes synd, usedelighet, vranglære, feil kurs av alle slag, det rommes i det ene mennesket, slik at han får en etikett. Han ikke bare en synder, men han kulminasjonen av all synd. De legemlig representert, akkurat som du kunne si, i Jesus Kristus hele guddommens fylde, så kan du vende mot antikrist og si at i ham syndens fylde og falles følge til fullkommenhet kommer til uttrykk i et menneskelig legeme. Det en ganske hyggelig ting, og når vi taler om det, så det fordi at Paulus talte om det, Johannes talte om det for 2000 år siden til sine menigheter, i en tid som ligger så fjern tilbake. Derfor må vi få lov til å tale om det her i kveld. Han sier i Johannes 2:1, mine barn, sier han, det den siste time, og dere har hørt at antikristen kommer. Det var en så vanlig forkynnelse, ikke fordi at Johannes forkynte det ut fra Johannes åpenbaring, den var ikke kommet, når han skriver Johannes 1., 2. og 3. brev. Hvorfor forkynte han det fra? Han forkynte det fra mange steder, blant annet profeten Daniel, det 7. kapittel, og det 9. kapittel, og det 11. kapittel. Der taler Daniel ganske tydelig om dette som var i ferd, og som skulle komme. La meg si at den første kristne menighet, har det ganske klart for deg i kveld, bror og søster. Den første kristne menighet forkynte ikke bare Kristus, det forkynte antikrist. Så man kunne få en sort-hvitt forkynnelse ut av det. Ikke bare dette her kjærlighet på pinnestyret som de har i dag. Men at de kunne forstå at det er motsetningsforhold i åndens verden. Takk og lov og pris. Ja da. Det, når vi leser i Daniels 8. kapittel, så leser vi om Antiochus Epiphanes. Og han var et bilde på antikrist. Han ble kalt det lille horn, fordi at det er antikristen som er det store horn. Han ble kalt det lille horn som vokste opp. Det er et bilde på antikrist. Og vi leser at denne lille hornet, Antiochus Epiphanes, vi vet at han offret en gris inn på alteret. Han var så frekk at han brakte inn i senter av denne gudstjeneste som var på den tiden. Der offret han en gris som er det stikk motsatte av hva Guds ord sa. Det var det mest urene og krekslige og motbydelige og lovbrudd som han kunne foreta seg i noen gudstjeneste. Venner, de har drasset mange griser opp på plattformen i dag også. Der er mange Antiochus Epiphanes sjeler som er i aktivitet i menigheten i dag. De har et godt mønster, det er den antikristelige ånd som vanærer Guds tempel så til de grader at selv de som Guds ord talte så tydelig om, det respekterte han altså ikke, men han talte med frekke og store ord, denne sleipe fyren Antiochus Epiphanes. Han er et av de slående bildene på antikristen. Denne mannen som leser om Åpenbaring 13, antikristen, han utstyres med satanisk makt. Du leste i det 5. verset at det ble gitt han makt. Det ordet som der står for makt her, det er makt over alle jordens land og rikom, alt som finnes her i denne verden. Det var denne makten som du husker vår Herre og Frelser avslo. Og hvis hodet avslo denne typen politisk makt, så må hans legeme også avslå det. Pris det her. Hans legeme også avslå den typen politisk innflytelse som Satan kan tilby et menneske i denne verden. Satan er denne verdens Gud, han er denne verdens Herre. Han er høvdingen og luftens makter. Den ånd som nu er virksom i Kristelig Folkeparti i tro i vantroens barn. Det er deg som vantroens barn som driver med den type politikk på vegne av den djevel som behersker denne verden. Det har vi prekt om opp og ned og i mente. Priset være Herren, inntil ikke en eneste Nardus, broder eller søster, håper jeg, stemmer på noen av disse pilrottene partiene. Hykleriske. Helt igjennom. Priset være Jesus. Så denne mannen, der står at han Satan ga han makt. Og de navn som er brukt på grunnteksten for makt i dette tilfellet, det er dynamis. Det er det eneste sted som du leser om at Satan og antikristet har den type kraft som Bibelen kaller dynamisse, som er en fullstendig erobrende, som er en fullstendig alt oppslugende makt.
Det er det samme som Jesus sier i Matteus 28, meg er et allmakt, det er dynamisk, det er den fenomenale, erobrende, uimotståelige, hva skal du si, beseirende makt. Alle andre steder som der står at Satan har makt, for eksempel i Kolossens brev 1, så står det at vi er gått ifra mørket til lyset, fra Satans makt og til Gud. Der står vi godt fra Satans makt. Der står det ikke dynamisk, men der står exousia. Og overalt ellers i det nye testamentet, hvor du leser om Satan og hans makt, så står exousia. Her står det dynamisk. Og hvorfor har Satan nå fått en større makt? Det er fordi den menighet som hadde fått den erobrende makt, at du har dynamisk til å trede på slanger og skorpioner. Den makten du har, den er dynamisk makt. Den makten som du skal trede på, det er exousiakraften. Den har menigheten er nå borte. Og når menigheten som er utøvd dynamisk er borte, så har Satan fått utvidede fullmakter. Og antikrist har fått utvidede makt, hva skal det, overføringer, som vi leser om her i dette kapitlet. Han ikke bare fikk makt, men han fikk trone, autoritet, og han fikk en munn. Han fikk en munn til å tale spottende ord, spott mot Gud. Han fikk en forferdelig innflytelse, og når Daniel skriver om det i sitt 7. kapittel, så skriver han i det 8. verset at han talte store ord, han talte feite ord, han taler om at han talte onde ord, og han taler i det 25. verset, så skal han skal tale ord imot den høyeste, og hvis du leser det 11. kapittel og 30. verset, så finner du den samme igjen, at han sier der at det er ikke der det står, men han sier der i det 36. verset kan det være. Så sier han her at han skal heve seg over enhver gud, og mot gudenes gud skal han tale forferdelige ord. Det er den samme beskrivelse som finner. Egentlig så er det andre oversettelser som skal si at han skal tale uhørte ord. Han skal tale ord som aldri har vært hørt av et menneske før. I sin djevelske hjerne skal han konstruere nye ordsammensetninger som på sånn en forferdelig blasfemiske måte, for dette som det står ord imot Gud, det er det som grunnteksten bringer inn under ordet blasfemi, og det er det som antikristen skal totalt drive med. Bibelen sier at han skal bli gitt krigsredskapen, han skal bli et våpen som er så mektige. Vi har våpen som er mektige for Gud, han skal ha våpen som er mektige for Satan, til å omstyrte enhver tankebygning, enhver høyde som reiser seg imot kunnskapen om Satan. Han skal bryte ned det alt sammen. Han er oppfyllelsen av det som vi leser i Bibelen, som er slangens ett. Han er fortabelsens sønn. Han er den lovløse. Han er oppfyllelsen av slangens ett. Mens Jesus, han er oppfyllelsen av kvinnens ett, som skal knuse slangens hode. Priset være Jesus. Denne forferdelige mann vil bli møtt av jubelrop ifra milliarder av mennesker, som er hisset opp i et slags globalt delirium, satt i scenen av den politiske opium og den religiøse sjøgevin i denne forferdelige festrusen. Leser vi om at hele verden, og det når Bibelen sier hele verden, så er det hele verden minus de som ikke fra før verdens grunn er blitt beseglet med den hellige ånd. Priset være Jesus. Halleluja. De skal tilhylle ham, fordi at han blir svaret på all nød. Han blir superintelligent. Han blir sjarmerende. Han er mer intelligent. Han har en høyere IQ enn all IQ til sammen. Han er superintelligent. Han er kunnskapen. Når Jesus sier han bor alle visdommens og kunnskapens skatter legemlig, så kan du si om antikrist, i han bor alle djevelens kunnskapsskatter og visdom, sammenlagt kunnskap ifra A til Å. Det bor i dette mennesket. Når jeg taler om det her i kveld, så er det ikke fordi at du skal håndhilse på han noen gang. Men det er fordi at den ånd som frembringer denne mannen, han er i Norge i dag. Han opererer i politikk og i kirkesamfunn. Det er derfor vi må tale imot han. Han er så karismatisk at summen av alle religiøse smiger og smisk, summen av all religiøs utstråling, ligger i denne superkarismatiske mann, salvet av Satan, så det glinser av han har djevelsk karismatikk.
han skal forføre menneskene. Han skal være så mirakuløs at Bibelen beskriver mirakler som ingen av du og meg har sett noen gang for våre øyne. Det kommer til å skje ved denne mannen. Så taler Bibelen om her at han er en bjørn, han er en leopard og han er en løve. Det står jo det som vi leste, at det dyret som jeg så var likt en leopard, føttene som en bjørn og munnen som en løve. Og dragen ga det sin kraft, og trone og stor makt. Tenk dette dyret som vi leser om her, som er myk som en bjørn. Og som er smidig som en leopard, og som er modig som en løve. Det er det vi finner her. Rundt omkring han, i denne kolossale sammensetning av makt, smidighet, myke bjørnelabber som gjør at han snikes inn på parketten i kirken uten at de hører han. Dette her er forferdelig monster, forstår du, som er beskrevet her. Han kommer i en eim av mystikk, som gjør at en verden som er fullstendig hjernevasket under New Age-filosofi og så videre, de kommer til å ta imot han. Denne mystikken kommer til å trollbinde folk. Han blir et språkgeni. Han blir en tusen kunstner. Det har han arvet fra han som har gitt han makten. Og han blir en kunstner med ord og diplomati. Og venner, vi skulle ta tid på oss og ta skriftstedet på disse tingene. For Bibelen er full av dette. Han lar oss ikke ligge i tåkeheimen. Han er et guddommelig idol, om du så skal si. Det er antikrist. Og hele verden kommer til å tilbe ham. Som de gjorde den gangen i Duradalen. Da de tilba. Og vet du, hans mirakler. Der er i det 11. kapittel i Åpenbaringen to som kalles de oljesalvede. Men antikristens mirakler kommer til å sette disse oljesalvede i skyggen. På hvilken måte da? Jo, hans mirakler kommer til å være så kolossale. Og så de kommer til å ta pusten fra en hel verden. Slik at de to oljesalvede som opererte der nede i Jerusalem under 3,5 års periode, og som kommer til å drepes, antikristen skal drepe dem, de kommer til å glemmes faktisk. Og jeg skal si det en liten hemmelighet, bror og søster, at den dagen som antikristen kommer, du skulle tro at de ville vel tenke som så på de sterke møtene, og de som sitter igjen og ufrelste, vær til stede i møtene som vi hadde, og de hørte og så ting, og de så en eller annen som vittnet om at de var blitt kvitt en hueverk eller noen mageverk, eller et eller annet nerveproblem, eller en liten skakkrygg, eller et for kort bein. Vet du, det kommer til disse møtene som de kommer til å fortelle fra, kommer til å fortone seg som de tørreste møtene i Indremisjonen i forhold til det som antikrist skal. De kommer til å glemme alle sånne små pjaske av helbredelse de har hørt om. Det som antikrist kommer til å spille frem er slike håndpågribelige mirakler at alt annet det bare synes som regner i leken i forhold til den oppvisning av makt som han kan gjøre. Hele verden skal undre seg over det. Hele verden skal undre seg over det. Så leser vi om at han får et dødsåp etter sine hoder som ble lekt. Det står det i løftet, kapittel 50, vers, det står mange steder. At disse oljesalvere, de hadde fått en fenomenal makt. Og det som jeg har lyst til å si, at kanskje er det de oljesalvere som påfører antikristen dette dødsåret. Så kanskje, for det står om de oljesalvere, så står det at i det femte verset i det kapitlet, at disse to oljetrærne, de oljesalvere som står for all jordens herre, og har denne spesielle tjenesten. Hvorfor er det de oljesalvere? Det skulle vi ha hatt et eget møte om, men det er fordi at det er de som skal tilføre Israel olje. I denne 3,5 års perioden er de satt der til å tilføre Israel den Guds åpenbarelse som skal til for at det er noen, en levning som skal bli frelst, og som skal berges ut i ørkenen, da han skal sprutes inn i letten. Det er de oljesalvere som er satt inn i denne pakten, priser Herre. Men det står i det femte verset at det er som om noen vil gjøre dem skade, og er det en som vil gjøre dem skade, så er det hvertfall antikrist.
Han opererer i det samme tidsrum, i samme 42 måneder, og dersom noen vil gjøre dem skade, da går det ild ut av deres munn, og fortærer deres fiende. Ja, dersom noen vil gjøre dem skade, da skal han drepes på denne måten. Jeg vet ikke, men i hvert fall så påføres antikristen et dødsår. Vet du disse oljesalvedes mirakler? Det var i hovedsak deres beskyttelse. De utførte mirakler for å beskytte seg. Pris være. Ja, det er Moses, så de også gjorde mirakler for å beskytte seg. Miraklene ble en slags beskyttelse. Ja, jeg skal si, vi trenger i denne tiden mirakuløs beskyttelse. Hele verden undrer seg, står det. Men når du går til det 17. kapitlet, så leser vi at det var fra denne tiden at dødsåret ble lekt. Gå til det 17. kapitlet og det 8. verset. Så står det at det dyret som du så var og er ikke, og det skal stige opp på avgrunnen og fare bort til undergang, og de som bor på jorden, de hvis navn ikke fra verdens grunnlag er skrevet i livets bok, de skal undre seg når de ser at dyret var og ikke er og skal komme igjen. Hva er det som er i dette her, venner? De skal undre seg når de ser dyret. At det var ikke. De skal undre seg når dødsåret ble lekt. Vi leser om her at når dette dødsåret ble lekt, så er det akkurat som det skjer en oppstandelse. For man skal huske det at dette dyret, fra det øyeblikk som det skjer den oppstandelsen, så å si, ifra dette dødsåret, så er det at dyret ikke lenger bare er et dyr som kommer ut av folkehavet. Her skulle vi hatt bedre tid, men bitmerker du som kan, at nå er det ikke lenger et dyr som kommer ut av havet, men fra nå av er det et dyr som kommer på avgrunnen. Fra dette øyeblikket så er dette dyret representerer noe annet enn et menneske som er salvet på den måten som mennesker og utstyrt med overnaturlig vett og forstand. I dette tilfellet så leser vi at han er kommet opp på avgrunnen, og fordi at han da på denne måten vil oppstå, så er det at denne fenomenale kraften som det ligger i dette, at han står opp ifra et dødsår som er påført ham av disse oljesalvere som jeg tror, for der står jeg skal, hvis du ikke omvender deg, så skal jeg komme mot deg og stride med deg mot min munn, med min munnsverd, sier han. Så her er det, han sa at de har fått makt i oljesalve til å gå imot de som strever mot dem. Når han da til tross for at han er angrepet og har gått ned for full telling og ligger utslått i ringen, allikevel reiser seg før gongongen går, så skal hele verden undre seg. Hvorfor? For det er en ny mann som står opp igjen. Den mannen som lå nede er ikke den samme som står opp igjen. Det er som Jesus, at når Jesus gikk ned i graven, så står han opp igjen i en helt annen skikkelse med andre evner og muligheter enn han hadde når han gikk ned. Og verden skal undre seg, og det er da det ropes, det som vi leser i det 13. kapitlet, så er det, vi leser i det 4. verset, at hvem kan stride mot dyret? Hvem kan stride mot dyret? Hvorfor? For hva hjelper det å slå han ihjel? Han står jo bare opp igjen. Altså, hvem kan stride mot dyret? Nå selv ikke to oljesalvere, nå selv ikke de som har makt til å få ildkolfane fra himmelen, de som er de to oljetrær, de som er utrustet av Gud, på sånn en måte at enhver som kom i nærheten av dem falt til jorden, for det gikk ild ut ifra dem, og de hadde makt til å drepe mennesker som stod dem imot. Så reiser han seg, og da er det at tilbedelsen, den kommer til å nå de store høydene. Og det hele av dette iscenesettes med tillatelse av Gud, for å få verden til å tilbre dragen og dyret som vi leser her. Kopihelbredelser, det er verden vant til. Men her kommer han til å kopiere Jesu Kristi oppstandelse, og kommer frem i et oppstandelseslegeme. På en eller annen måte så får hele verden, og jeg tror kanskje det blir TV-overført, når han ligger der for full telling, og alle mennesker som sett tror at nå er han ferdig. Det er de to oljesalvede som har lykkes. Så reiser han seg, og det første han gjør, det er å ta liv av de to oljesalvede. Hele verden kommer til å undre seg over det, og kanskje blir det TV-overført. Jeg tror at under antikristens tid, så kommer store vitenskapelige oppdagelser og finner sted avsløring av naturens hemmeligheter i en skala som vi kanskje ikke har sett.
inntil dags dato. Og forførende ånder, de kommer til å gå ut overalt og inspirere verdens filmskapere, verdens programskapere på TV-selskaper og andre steder. De kommer til å inspirere religiøse ledere, slik som vi finner. De kommer til å inspirere filosofer, musikere, kunstnere. Og på alle plan kommer da den sataniske ånd til å utgydes over menneskeheten. Jeg taler om det, venner. Du må huske at jeg taler om det. Fordi at Bibelen sier at disse ting kanskje til fulle kommer frem. Før det, den som holder igjen, ryddes av veien. Den, det ikke du. Den, det bare en som kan holde igjen Satan. Det Gud. Den som holder igjen. Ja, men skal Gud ryddes? Nej, men Gud, han bor i det ikke i huset som gjort med henne. Han bor i ditt og mitt legeme. Han bor i vår kropp, han bor her inne, i oss som er tempel for den hellige ånd. Så den dagen som vi rykkes opp og ryddes av veien og tas ut av scenen, så er Gud fjernet med sin ånd fra denne jordens overflade. Det er Gud som er den som holder igjen. Og han holder igjen gjennom det folk som han får plass i til å holde igjen. Antikrist, han kommer til å løse alle problemer. Alle verdens politiske, hans program kommer til og så samle hele verden, den første verden og den tredje verden og den andre verden, og alt sammen kommer han til å samle. Han kommer faktisk til å samle åndeverdenen med denne jordens beboersverden. Han kommer til å ha en løsning på alle problemer. Politikk og økonomi, verdens mennesker, her står kongene, de la sine kroner, de overgav han alle makten. Bibelen sier at alle kongene, de ga i Åpenbaring 17, alle kongene de ga sin makt og sin kraft til dyret, og i det ligger de økonomiske ting. Du kan ikke gi fra den makten uten å gi fra den økonomiske styringen. Det er jo egentlig den som er den politiske makten i verden i dag. Så er det at når de gir ifra seg dette, så gir de sin kraft til dyret, og det kommer til å kulminere i den økonomiske ordning som vi kjenner som dyrets merke. Vi skal ikke ta tid til å komme inn på det, ettersom tiden går fra. Men alt sammen at dette her er uhyre interessant. Dette at kongene gir fra seg makten, det er det du finner i det sjette kapittelet, da det første seilet åpnes. Når du finner det sjette kapittelet, så finner du denne fremtreden av antikrist. I kapittel 6 så finner du rytteren på den hvite hesten, som kommer frem, og så ser du at han går frem, at det var gitt ham en krone, og han dro ut med seier og tilseier. Han dro ut med seieren før han hadde seire. Han dro ut med seier, for det var bestemt at han skulle seire. Han dro ikke bare ut tilseier, men med seier, tilseier. Så leser vi at det åpnes nye seil. Og det som er det farlige, det er ikke den hvite hesten, dette er den fredelige fremtredelen av antikristen, og det er sånn sett ikke det som er den farlige. Her den nye Cæsar kommer med utgangspunkt i det gjennomreiste Romerriket. Det er ikke den store faren. Men den store faren er at den hvite hesten gir plass for den røde hesten. Og den røde hesten gir plass for den gule hesten, og den gule hesten gir plass for den svarte hesten. Dette er emner for seg selv som ikke skal ta opp. Men den gule, den røde hesten, det er krig. Og sannsynligvis starter det med Gog-krigen. Det som vi leser om etterpå her, det er den sorte hesten. Og det er hungersnød. Og hunger i verden, den skjeve fordelingen av matvarer, den vil tvinge frem. Og antikrist vil bruke matvareprogram som et av sine viktigste våpen for å tvinge verden i kne. Og hvordan vil han bruke matvareprogrammene? Jo, det vil han bruke med forhandlinger om kontroll av mat. Og disse internasjonale organisasjonene som forhandler om dette GATT og alt dette her, det er forløpere for det som antikrist kommer til. Han kommer til å styre verden, og hvordan han gjør det? Han gjør det først og fremst ved at han ikke tillader et eneste land å være selvforsørget. Så derfor prøver han i dag å tvinge Norge i kne, slik at vi ikke er selvforsørget med mat, men at disse matvareproduktene som vi før produserte, de er blitt umulig å ha, for vi er tilpasset et internasjonalt system av EØS-regler, og alt dette som er interessant å tale om. Men han tvinger folk i kne, slik at et land produserer hvete, et land produserer kukjøtt, et land produserer tomater, et land produserer det, og alle de andre landene
samfunnet blir avhengig av fellesskapet for i det hele tatt å kunne fungere. For det ingen som selvforsørget, men alle tvunget til kne. Du skal lage det, du skal produsere det, og så har vi handels, så har vi handelsavtaler, slik som at de landene som produserer storfekjøttet og de andre landene, de kommer inn i handelsavtaler, slik som du kjenner for eksempel OPEC-landene, som de oljeproduserende landene, så blir det tildelt forskjellige oppgaver som kommer til å føre hele verden inn i en total avhengighet av hverandre og en toppledelse av det hele som antikrist. Det i høyeste grad den sorte hesten som hungersnød. Det kommer til å bli en integrasjonsprosess som kommer til å føre Norge og alle land. Vi kommer ikke til å bli stående utenfor dette her. Det kommer ikke til å skje. Selv Landsten kommer ikke til å stå makt til det. Selv Lundteigen kommer til å måtte stå med lua i handen når disse kreftene står fullt til. Det kan jeg i hvert fall love deg. Så kommer den gule hesten, som pest. Som pest av en hittil ukjent dimensjon, med påføring av smitte. Med forferdelige utbrudd over hele verden av biokemiske våpen av alle slag. Vi skal ikke komme inn på det. Men det som vi leser om antikristus, se det 17. kapittelet, og så se i det 8. verset, venner. Der som jeg mener. Der står at han kommer ifra avgrunnen. Det står at han kommer opp ifra avgrunnen. Det som står i grunnteksten er at han kommer fra abyssen. Abyssen. Vet du, vi satt i himmelen. Også på samme måte kan han si at han satt i helvete. Han utøver sin makt ifra det helvete som Bibelen taler om. De rike, la meg bare ta en liten tilbakegang til Daniel i 7. kapittel. Daniel beskriver når han ser det frådende havet satt i senere av de fire verdensvindene, så ser han at ut av dette havet så kommer det en løve og en bjørn og en leopard, og så kommer det et dyr som ikke han kan beskrive, for det er annerledes å se til enn alle de andre. Det siste dyret kunne han ikke beskrive. Du kan ikke beskrive. Hva kaller du et dyr som har leopardkropp og løvemunn og bjørnelabber? Ja, hva skal man kalle det? Daniel sier bare, aldri sett et sånt monster. Jeg har aldri sett noe så uhyggelig. Jeg har aldri sett noe tilsvarende. Så han sier at det var annerledes. Det var blanding og summen av alle de andre. Og det stiger, som det beskrives i Åpenbaringen 13. kapittel og 1. andre, som jeg har lest. Det er beskrivelsen av dette. Det hørte ikke til det skapte. Det var en sammensatt og uberegnelig natur. Hvordan kan du lære å beregne et dyr som er sammensatt av tre forferdelige rovdyr? Det er ingen som kan beregne noe slik som det er. Den er sammensatt. Derfor er det at menneskene her i dette 13. kapittel som vi egentlig leser fra, de sier, hvem er lik dyret? Står det i det 4. verset. De er så sammensatt at det er en sammensatt av all menneske natur av fall og feil. Det er kolerikere og sangvinikere og melankolikere. Det er alle mulige slags naturer. Står det. Så sier han, hvem er lik han? Vet du, han er den skarpeste kontrast. Når Johannes, den samme Johannes, døperen, mener jeg, når Johannes døperen står, så sier han, se der Guds lam. Hvilken kontrast du som det er til det lytesløse, hvite, flekkfrie lammet. Til å peke på leoparden med sine flekker. Og Bibelen sier, Jeremias, det er kanskje, kan en leopard få andre sine flekker. Her har du selve leoparden som er sammensatt av flekker med dette bråkete mønster. En her og en der. Det er så forskjellig ifra lammet som vi leser om. Her har du altså leopardkroppen som er Satans flekkede leopard. Er kontrasten til Guds lytesløse lam. Blettfrie offer. Uten flekk og lyte. Takk og lov pris. Johannes, der står at jeg så han da han vandret ved den galileiske sjø. Det er annerledes å se lammets føtter vandre ved den galileiske sjø. Og se dette monsteret av et djevelmenneske vandre på bjørnelabber.
Det er anti, det er mot. Det er kontrastene som vi finner her. Hvilken kontrast det er. Vet du hva han er? Han er summen av darwinisme. Han er summen av evolusjon. Han er summen av sammensetning av utvikling ifra fallets dager og før den tid. Ifra det sataniske fallet frem til vår tid. Han er summen av åndelig darwinisme. Det er det vi kan kalle antikrist. Så sier de, hvem kan stride imot dyret? Nei, du kan ikke stride mot han. Han er summen av faraoene. Han er summen av alle kyroser. Han er summen av Tiglat-Paleser, som er det som i Bibelen, som den fryktelige mann han var. Han er som Alexander den Store, som Napoleon. Han er som Nero. Han er som Augustus, keiser Augustus. Han er summen av det alt sammen. Han er som Napoleon. Han er som summen av Hitler og Goebbels og Göring og Miele og det alle sammen. Han er summen av det som vi har opplevd i vår tid. Av Mobutu, av Pol Pot, av Pinochet. Han er summen av all djevelskapet som viser seg av Saddam Hussein, Milosevic, alle disse som figurerer i dag. Han er summen av all den djevelskapet som noen mennesker noen gang har huset. Derfor så faller milliarder av mennesker i kne og sier, hvem er lik han? Hvem kan stride mot han? Vet du, vennen min som sier her i kveld, at det er noe av den samme tafatte ånd som preger forsamlingen i dag og hverdag. Det er noe av den samme tafatte ånd som preger så mange religiøse forsamlinger når de ser disse kreftene begynne å få plass på plattformen og få plass i sine kirkesamfunn, så bare faller det maktesløst ned. Hvem kan stride? Hva nytter det å reise seg mot dette her? Hva nytter det? Det er sånn en sluhet, det er sånn en beregnende kynisme, det er sånn Det er sånn en hjerne, og sånn en kunnskap, og sånn en dyktighet, og sånn en utdannelse, og sånn en IQ. At hva hjelper det for oss gamle som har lest Bibelen, men ikke har gått på noen universitet? Hva hjelper det for oss? Hvem kan stride imot disse tingene? Åh, venner, det er nytt å få oss å stride imot. Takk og lov og pris. Han er summen av all Satans kunnskap på alle felter. Han representerer de syv hodene. Det er Satans fullkommenhet. Atmosfæren når han begynner å bevege seg. Det vil få håret til å reise seg på ryggrader på milliarder av mennesker. Det er antikrist. Og vi kunne beskrevet med mange andre ord også. Det ble gitt han en blasfemisk munn som talte spottende ord imot Gud, står der. For alt det han uttenker med sine sju hoder, er hva kan jeg uttenke for å avsette Gud, for å styrte han fra hans trone, for å gjøre meg selv til sannheten og gjøre Gud til løgneren, for å gjøre meg selv til den opphøyde og gjøre Gud til den som bespottes. Det er alt hva han tenker på. All hans vitenskap er selvforherligende og et angrep imot alt som Gud har sagt. Det er denne antikrist i et nøtteskall. Og så dreper han de to vitnene som vi leser, og så retter han sine våpen imot alle de hellige, inntil han selv blir utryddet og møter sin ende i kapittel 19 og vers 19. Da Jesus kommer inn under slaget ved Hamageddon, i denne kjorten som er dyppet i blod, og så er det at han overtar makten, pris du er Herren, og så er det at de har fått sin ende. Men før den tid så er det et ord som jeg avslutter med å lese, og jeg er ikke ferdig med å tale enda, men i det 9. verset i det 30. kapittel så står det, der som noen har øre, han hører. Har du hørt det ordet før? Der som noen har øre, han hører. Nei, det har du ikke hørt før. Det er første gang det står i Bibelen. Ja, men du vil si, men det er vel det som står i åpenbaringen, det 3. kapittel og 2. kapittel, 7 ganger, den som har øre han hører. Nei, der står ikke det. Der står den som har øre han hører hva ånden sier til menighetene. Hvorfor står det ikke det her? Nei, for menigheten er ikke her. Menigheten er ikke her. Derfor så står det den som har øre han hører. Ja, men var det ikke noe budskap om antikristet til menighetene? Jo, men det budskapet, det er ikke sånn sett i åpenbaringen 13. Men det budskapet, det finner du i Jesu forkynnelse i Matteus 24, i Lukas 17, i Lukas 21, i Judas brevet. Du finner det i 2. Thessaloniker brevet, det 2. kapitlet. Du finner det her og der, i 1. Johannes brev og så videre. Der finner du undervisningen som var til menigheten. Du finner det i advarselen. Når vi leser, venner, om advarslene som ble sendt ut til
til Laodikea og de som levde på den tid. De syv hoder og de ti horn. Hvorfor er det ti horn og syv hoder? Det er jo litt usymmetrisk. Men mange av disse rikene finner vi også i Daniel. At det var sammensatte riker. De var ett rike som bestod av to sammensatte riker. Det kan du finne for eksempel at tre horn ble brutt av, fire horn ble brutt av, ga plass til to horn og ett horn. Det var slik at det kunne være ett rike med to horn, for det var sammen, det var medisk, persisk, det var gresk, makedonsk og så videre, men de opptrådte som ett hode. Når det står at han hadde ti, at han hadde kroner, ti kroner, hvorfor hadde han ti kroner? Der står ikke kroner i grunnteksten, der står diadem. Det står rett og slett, det slo det opp i grunnteksten, der står diadema. Og det er ikke krone, sånn i den forstand som vi tenker på, den kongekrone, men diadema, det er en dekorasjonskrone. Det er en herlighet, omgi seg selv med en glans. Ellers i Bibelen, når det står krone, som har med verdighet og med kongedøm å gjøre, så står det Stefanos, som betyr krone. Men her i det tilfellet står det diadema, som er at han dekorerer seg selv for å få attraktere menneskene med sin egen glans og herlighet. Det er det. Nå det står at de hadde sju hoder. Hvorfor står det ikke om lammet og Guds menighet har sju hoder? Hvorfor står det ikke om lammet i Åpenbaringen 5 at det hadde sju hoder? Det står at det hadde sju øyne. Som er de syv Guds ånder. Nei, for Satans maktområde og Satans påvirkningsområde, de dreier seg om hodet. Mens Jesu påvirkningsområde dreier seg om hjertet. Sånn. Derfor kan du se at de syv hodene, de er summen av det som Bibelen sier, jeg vil ødelegge de vises visdom og de forstandiges forstand, vil jeg gjøre tintet. Satans påvirkningsområde i mennesket, det er via hjernen og hodet og forståelse og forstand. Han sier ikke, Jesus, sønn og datter, gi meg huet, gi meg IQ'en. Men han sier det som var lavt å ringe, gi meg ditt hjerte, sønn og datter. Derfor opererer lammet med syv øyne som ligger på et åndsplan. Det er de syv Guds ånder. Takk og lov og pris.